I vårt alternative budsjett så velger Høyre å fortsette satsingen på digitalisering. Da det noe underlig å få kritikk av Senterpartiet som går motsatt vei i sitt budsjett. Jeg viser i den forbindelse til avisinnlegg fra representanten Kleveland og hennes innlegg om at Senterpartiet satser 150 millioner ekstra på bredbånd her i salen i dag. Takket være gode rammebetingelser så skjer utbyggingen av bredbånd raskt i hele landet. I 2018 var det bare 40% av husstandene som hadde tilgang til over 1000 megabit hastighet. Første halvår 2020 var dekningen litt over 50%, mens det i første halvår 2022, da var dekningen kommet opp i 92,5% av alle landets husstander. For å sikre at de siste 7,5% også skal få tilgang til høy hastighet, så viderefører Høyre derfor det statlige bidraget til bredbåndsutbygging i distriktene på nivå med statsbudsjettet for 2022. Det representanten Kleveland ikke nevner i sitt innlegg deres egne kutt. Det hun heller kunne sagt, slik jeg ser det, hvordan hun har tenkt at næringsliv og industri skal utnytte de mulighetene for innovasjon og nye forretningsmodeller som utvikles ved å bruke 5G-teknologien til nye måter å dele og bruke data på. Skal vi ha verdensledende industri, havbruk, helse og omsorgstjenester, så må vi ligge i forkant når det gjelder å utnytte de digitale mulighetene. Da må rammebetingelsene for mer forskning og mer innovasjon i næringslivet prioriteres. For å opprettholde dagens velferdssamfunn og øke kvaliteten på de offentlige tjenestene som gis, må alle muligheter benyttes, og det store potensialet som ligger å utvikle og utnytte ny og digital teknologi må tas i bruk. Innbyggerne fortjener og helt avhengig av utvikling av mer brukervennlige tjenester, og det må legges til rette for at nye bedrifter kan starte opp basert på nye forretningsmodeller. Og derfor mener vi at det viktig å satse på ordninger som Startoff. Startoff en ordning som gjør at offentlige virksomheter formulerer utfordringer og behov, som oppstartsmiljøer og andre innovative aktører utarbeider løsninger på. Høyre avsetter derfor 10 millioner kroner i sitt alternative budsjett til dette, mens Kleveland og Senterpartiet velger å ikke prioritere ordningen overhodet. Stimulab en stimuleringsordning for innovasjon og tjenestedesign i offentlig sektor. Formålet med Stimulab at offentlig sektor skal bli mer effektiv og mer relevante, treffsikre og samordnede tiltak for brukerne. Regjeringen foreslår å kutte i bevilgningen til Stimulab med 16 millioner kroner. Dette kuttet vil i aller høyeste grad gå utover arbeidet med en bærekraftig og innovativ offentlig sektor som tilpasser seg brukernes behov. Derfor har vi lagt det tilbake. Kleveland og regjeringen velger altså å kutte i bevilgningene til prosjekter som skal utvikle offentlige tjenester for fremtiden, sette av 150 millioner kroner på utbygging av bredbånd, som altså allerede svært godt i gang.